Hvordan er det å komme hit til Surnadalen og holde foredrag? Det er veldig hyggelig å bli invitert av Surnadal Sparebank. Det er langt å reise hit, for jeg har kjørt fra Oslo på morgenen. Men jeg har også en historikk i forhold til Georg Solheim, tidligere rådmann i Surnadal. Og det er også Georg Solheim med lønnrusten under 2. verdenskrig, som styrta fram og overtok maskingeværet når det så ille ut. Så jeg har minner fra Surnadalen, så å komme tilbake hit og være invitert av Surnadal Sparebank, det er veldig spennende. Og når vi da kan snakke om samarbeidet mellom næringslivet og det frivillige, og næringslivets viktighet når vi nå skal gå videre, både i det store bildet med de litt sånn depressive utfordringene verden og Norge står overfor, men ut deretter å erkjenne at vi har faktisk verdens beste utgangspunkt hvis vi klarer å jobbe sammen og lage dette store laget som utfyller hverandre. Det er spennende å være med og bidra til å løfte det fram. Hvor stor rolle spiller næringslivet for en organisasjon som Røde Kors? Næringslivet spiller en veldig viktig rolle. Det er fra det store bildet med pantelotteri, hvor halvparten av inntektene fra den lokale butikken går til det lokale Røde Kors. Til enkeltaktører som gir støtte, og til Sparebankforeningen hvor vi søker midler, og til annen støtte. Og så er det veldig viktig for oss at arbeidsgivere og næringslivet er velvillige med å gi de som skal ut i fjellet en uke og leite etter folk, og la de få ha fri med lønn, så sant mulig. For det blir dårlig med frivillige hvis de alltid må ta fri og samtidig da bli trukket i lønn. Ja, klart det. Og nå nærmer vi oss påske og stor utfart. Er folk flinkere å ta hensyn nå til fare i fjellet enn tidligere? Det er et blandet bilde. På en måte så ser vi at det er flere fjellvante. Og du kan dele fjellvante inn i flere kategorier selvfølgelig, men flere fjellvante. Men vi ser også at de tøyer strikken litt lenger ofte. De tror at de behersker og vurderer skredfare og tror at de vet hvordan man går riktig i fjellet, men så tøyer de kanskje grensa, tar litt større risiko enn det de burde ta. Men så er det også veldig mange flere i fjellet enn før, det skal vi være fryktelig glad for. Å bruke norsk natur er jo kjempeflott, men det er veldig mange i fjellet, det er mange flere skredhendelser, for eksempel i 2018 i forhold til 2017, så det er all mulig grunn til å lytte på rådene og ha han Severin Suveren spøkende i bakhuet med fjellvettregler og andre forsiktighetsregler. Hvis du skal peke på én ting, hva er aller viktigst at folk tar hensyn til? Været kan skifte fort, raskt og brutalt. Så du må ha klær i sekken, du må ha litt mat i sekken, gjerne vindsekken med det også, slik at du kan håndtere om noen brekker skien, eller noen brekker beinet, eller det slår om til uvær, og du ikke når tilbake til hytta.